Her er vi i båten til skipper Andersen. Vi skal til Sandefjord, så skal vi seile Color-seilassen. Dette er hans uunnværlige mannskap. Har du hørt noe om været, Vidar? Hva de melder for noe? Jeg tror det blir mye av det, men jeg ikke sikker. Nå har jeg blitt grillsjef etter å videre og kjøpt lammekoteletter, og det brenner. Men se på alt dette her. Skål. Hva er det du holder på med nå, som du gjør? Nå holder jeg på å sjekke løpet, hvordan det skal bli. Det er lørdag morgen. Det blåser godt i glassflagget. Gutta har fått i seg frokost og er nesten klar. Sigurd, er formen ok? Og veldig bra. Vi har aldri vært bedre. Da gjør vi for stikk i skjøtet, og det er akkurat det vi trenger. Kom ganske bra ut. Til solen fram også. Veldig bra lørdag formiddag i Sandefjord. Vi har tatt til Spinnaker og går med skarp kryss mot Sverige. Ja. Det er omtrent rett øste. Gutta er fremdeles med godt mot. De gjør det veldig bra. Vi ser at bak oss nå så er det flere som kommer og runder Tristheim. Sigurd, nå har vi gått rundt Medfjordbål da. Da var Spinnakeren opp igjen. Yes, nå er vi snart i Sverige, tror jeg. Vi skal rundt Tisler, og så har vi tre spinnakere foran oss, og så Hesselberg. Farta er nå upåklagelig. Han har lyst alene nå. Nå er vi omtrent til Tisler. Lite vind nå da. Hva jeg kan se, så har vi fire båter foran oss. Ja. Men de har høyere lystall. Da får vi bryggeplass. Har vi begge av tjenene på siden av oss, da har vi tatt igjen sånn. Sjøen er fra Tenaene. De har lyst av 1.18, og de har lyst av 1.5. Herlig. Kanskje ikke være for bråkjekke. Mye kan skje når det er så lite vind. Vi ligger inn stille. De andre bare kopper igjen etterpå den kollisjonen av gamblingen. Han bare kjørte rett i oss. Huka bommen fast i vanta våre. Det har blitt ganske tett her nå. Det er ganske hektisk, for det har vært vindstille lang periode, og plutselig ble det vind igjen, og så begynner det.
ser så har vi heist protestflagget. Vi begynner å nærme oss, og vi nå rett før rundingen av Sjørenstein, når temperaturen stiger. Ja. Der, der runder vi Sjørenstein. Celsius foran oss. Og så har vi da en 33 båter bak oss. Der har vi gått I mål. Det var faen til målgang. Mållinje, og så det liksom 50 meter til å ta ned spinnakeren på, og så har du 30 båter bak deg. Det var ganske hektisk. Dette blir ikke greit. Her var det mye båt. Her ble det tett med naboskap, sier du? Jeg liker det ikke. Nei. Oi, oi, oi. Skal bare være glad vi ikke har den der gamblingen. Det her, nå går vi inn I stål. Dette ble veldig tett, det. Takk for innsatsen, og så tar vi en skål. Ankerdammen står på dørken. Yes! Skål, gutt. Skål. Skål. Har du den klar? Ja. Skål, da, gutt. Skål, Arin. Skål, ja. I dag. Ja, det var en flott seil, ass. Ja, kjempe. Flott tur. Kjempe. Ja. Skål. Vidar fra protestmøtet. Hvordan gikk protestmøtet da, Vidar? Nei, gikk riktig dårlig foran andre. Fikk du diska han som kjørte på oss? Ja, det var leit, gitt. Uff, av meg, han fikk ikke plass på resultatlista. Det betyr at det blir premie på oss, eller? Ja, jeg tror det flere. Hvilken plass tror du vi kom på? Ja, jeg vet vi kom på treet. Ja, treet, det bra. Hør den julen. Nei, han filmer. Det han. Filmer. Gratulerer. Du fornøyde premievinnere her? Ja, det bra pokalen her da. Ja, har du sett så flott da? Det kjempebra. Mat her, Arvid. Se her da. Det ser jo bare deilig ut. Nå det fest, nå det mat. Faen, det ikke øl en gang! Nei, men vi har jo akkurat begynt I båt.